Var det godt å begynne å gå igjen, Anders? Ah, det er fantastisk, altså. Det er vi skal gå, eller? Det er fantastisk. Jeg vet ikke om det er den vi skal få, eller om det er neste. Det er du ser sporene rundt hjørnet der, det er The Fusion. Velkommen til Återåt. Takk, takk. Takk. Ah, er det bra. Takk for invitasjonen. Særlig. Bra. Mon plan. Føler alle seg ok, eller er det begynner å sitte litt i beina? Litt høyt. Litt høyt. Er du syk høyt, eller er det høyre syk? Ja, kjoler. Helt nett. Thank you very, very hard to believe. Ja. Jeg må si det er imponerende. Det må jeg si. Kom an, Paul. Raska på, så jeg kommer med bak. Very impressive. Han har det ganske bra. Hvor ser han snikende med seg hele nett fra nå? Som at du har tomt sekk. Jeg skal ikke spørre om å få en hit lenger. Det er jo mer småtrådsk, men skal du da få. Så jeg ikke kjenner rett over dem. Jeg måtte si at du var klar. Woohoo! 50 høydemeter til, sa han der. På utsikten i hytten her, som det heter. Det
Ok, Mathieu? Mathieu. Mathieu. Jeg kommer i gang og går, så vi kommer kalt enda hvert fall. Hva sier du, Erik? Tror du vi overlever dette? Ja, det gjør vi. Vi kommer sterkere ut av dette her. Sør nå. Det er som pappaen til Tommy og Tigeren. Han sier at det bygger karakter. Hvordan går det på? Nydelig sol. Tidlig på morgenen, men jeg synes det skal bli bra en bra dag. Ja. Ja, det måtte jeg. Herlig! Sjekk det bredfallet der da. Du vil ikke kjøre rett frem i tåken, altså. Da er du ferdig. Smør på slutt i hvert fall. Bratt og godt. Flott, da. Det er så kjøl. Thumbs up. Thank you. Det tror jeg blir gøy å se på. Я думаю, что это будет.
kjøren, altså. Oppover, oppover. Ja. Ja, det er så kjeng. Nå klarer vi å kjøre. Hva sa du? Fra nå klarer vi resten selv. Ja, godt. Veldig bra. Nå går vi over å kjøre. Skal vi kjøre litt? Det er også litt. Svær nå. Skjær oppi der. Litt. Det er så litt på kort. En gang til, Anders. En gang til. Ta taxi til Chamonix, så gjør vi på litt.